Det er det som er så godt med det greiene her. Å kjøre motorsykkel, hvis du har problemer med motorsykkelen din, så ikke vær redd for å bare spørre litt rundt, for da er det alltid noen som kommer og hjelper deg. Nå har vi skrudd av, jeg må bare dokumentere litt, hvis det greit. Nå har vi skrudd av og funnet problemet til hvorfor lyset hadde gått, eller lysene. Og det ser jo ikke så lovende ut det her. Kanskje jeg bare skulle kjørt bort til verste og spørt om de har hele den. For det er jo en hel greie. Ja, det er jo en 6-7 ledere inni her, og alle ser jo ut som de har fått og det er jo, kontakta sitter jo her, nedi her. Vi kan ikke begynne å spleise det her. Nei, det alt er det. Hele veien. Det blir litt dårlig da. Men så jo, det må jo festes, og så må det jo holdes oppe her, så det ikke skjer på nytt. Ja, for den skal jo sitte egentlig oppe i hele buen, vet du. Ja, da er vi på vei til farlig verste. For å høre om de kan være så snill og bytte det for meg, eller om de har den i det hele tatt. Jeg må ha baklys. Jeg har med meg en god kamerat her som kjenner til disse gutta bortpå der litt da. Så vi får høre hva vi får til. Så yes da, vi tar det oss når vi kommer fram. Ja, vi er fremme. Ja, det gikk fint det. Det ser ikke ut som at det er en kjempelang kø her, så bare spørsmål har den delen inne da. Det er jo rett en bestillingsdel. Da har vi fått snakket med Lasse, vet du, som driver Harley-sjappa her. Han skal ta oss og lappe sammen den der kabelen for meg. Veldig hyggelig gjort. Han hadde jo selvfølgelig ikke den ny, det er bestillingsvaret, så men han skulle lappe det sammen for meg, og så skulle jeg få litt hjelp etterpå til å sette det på igjen, virket det som. Så nå, da blir jeg litt lenger i Tromsø, så da tenkte jeg at nå drar vi hjem til The Jonsens, og så tar vi en kaffe og tenker oss om, og så skal jeg høre med Yngve. Det var nemlig noe prat i går om en mulig flytur, hvor vi skulle fly over der Jan Baalsrud har gått, helt fra Toftefjord og hele veien over fjellet i Mandalen og til grensa. Og nå har vi jo tid til det, så nå spørs det bare på om de skyene her er høyt nok oppe til at det lar seg gjøre. Det virker ikke som at det er så mye vind heller, så jeg krysser fingeren, og så kanskje vi ses oppe i flyet til Yngve etterpå. Det hadde vært helt episk! Eventually. Får vi se. Kameren ligger på samme sted. Det spørs om det har gjort noe der enda. Yes da, da har jeg vært borte på Harley-sjappa til han Lasse og spurt om litt hjelp, fordi ja, som du kanskje så i det forrige klippet, så er kablene fra baklykta inn til batteriet, de var helt oppspist, for de har ligget og hengt nede på dekket
Hvor lenge aner jeg ikke, men lyset røyk både foran og bak I går, så det har antageligvis vært sånn en stund. Så nå kjører jeg rundt sånn her. Måtte ta av sideveska da. Så nå kjører jeg sånn, og uten baklykt. Så han skulle være så snill og skjøte alle de kablene som har gått. Det så å si alle. Så veldig bra service. Tusen takk, Lasse. Topp, topp, topp. Nå må jeg gi en stor takk til nevøen til Yngve, som jeg bor hos nå. Som har kommet langveis fra for å hjelpe meg I dag. Så vi har ligget her og skrudd og styret årene. Og han var så snill at han kjørte etter meg da, siden jeg ikke har baklys, så kjørte han etter meg helt herfra og bort til verste. Så, og tilbake igjen. Så tusen hjertelig takk for at du hjalp til. Setter jeg pris på. Og det det som så godt med det greiene her. Å kjøre motorsykkel. Her var det bare en telefon I går, og så sier han, ja, men jeg kan jo komme I morgen og hjelpe til. Og ja, det utrolig stort at folk bare hiver seg rundt for å hjelpe til. Så hvis du har problemer med motorsykkelen din, så ikke vær redd for å bare spørre litt rundt, for da det alltid noen som kommer og hjelper deg. Kanskje jeg skulle fått spyla av denne maskinen litt også. Ja, det tror jeg. Begynner å kjenne litt påkjenninger av tunnelkjøringer og greier. Ja, ja. Du skal se at det har blitt brukt, pleier jeg å si. Så det ikke så farlig. 2 hours later. Jeg tenkte jeg skulle vise dere den. Jeg har vært den en gang før. Så jeg regner med at det ikke blir fullt så emosjonelt nå som det var da. Men det gjort veldig fint her. Benk som man kan sitte og minnes alle sammen. Vår frihetsoffre, Bratholm-tragedien 1943, og alle navnene av de omkomne I ærbødighet stiftelsen Jan Baalsrud. Her står navnet til Harald Peter Rattvik, som jeg var heldig å få portrettere I den 12. mann. Ja, det blir litt rart hver gang jeg her, eller hver gang det andre gang jeg her. Den historien her, den har gjort et eller annet med hele meg. Og de steinene som ligger bak her. Det steiner fra Toftefjord, ettersom jeg har blitt fortalt. Og det representerer alle de 11. Som ikke klarte seg. Står det litt om hva som skjedde, datoer og... Bauta var reist av stiftelsen Jan Baalsrud I samarbeid med Universitetet I Tromsø og Tromsø kommune. Bautaen ble avdukket 15. oktober 1991 av hans majestet Kong Harald den 5. De gjør alt de kunne dem.
Jeg ville bare vise dere hvor fint det her. Blomster og steinene. Tusen takk til Jan Baalsrud Stiftelsen som har ordnet det flotte stedet her som man kan gå til. Later. Yes, da har jeg tatt en sjefsavgjørelse litt på tampen av dagen. Jeg hiver meg rundt, for det meldt skikkelig mye regn, så jeg hiver meg rundt og kjører ned til Ballangen nå klokka 6. Prøver å være der da, til cirka klokka 10, 10:30. Så jeg har fått tommel opp til å låne vogna til Hogg en gang til. Hvis det ikke folk der, da må jeg forhandle meg til lån av en seng. Hvis ikke, så slår jeg opp teltet der. GoPro skal være antett. Så da blir det litt dårlig lyd. Sånn. Da du vanntett. Her forresten Bardu Bygdetun. Det et veldig flott sted. Gamle fine bygg. Jeg har kjøpt litt mat, og da har jeg kjøpt det samme jeg gjorde sist jeg var her. Nemlig mac and cheese og fyldig fiskegrateng. Ferdig på 3 min. Ikke en lyd her, så deilig. Skal jeg bare finne en liten plankebeta som jeg kan ha understøtta. Yes, nå ble det litt oppholdet. Det går vel bra det der. Vi får tro det. Jeg skal pakke sykkelen. Få greiene inn. Her ja. Akkurat som jeg forlot det nesten. Nei, det var sånn jeg forlot det. Ja. Så bra.
Da tar jeg meg hjelmen, og så får jeg ting gjort. Og nå ser det ut som at det lekker mer og mer, så da